Og det var en kamp mot Molde, vel, som Jakob Wiss først skåret, og så skåret Dakken Enerly. Det er de to jeg husker best. Sånn. To på en gang. Ja, det kommer jo etter hverandre. Jakob Wiss over en forfjamset Morten Bakke fra, dette er vel 25 meter omtrent. Moss vant vel 3-0 i Molde, og så vant Molde 1-0 i Moss. Ja, så kommer rosinepølsa deg, vi ser på den. Det er ingen i verden som gjør den bedre enn Dakken Enerly. Se på svingbeinet. Come on, man.